What are your expectations of this concert? I think we'll enjoy all. This is going to be a fabulous concert. There are very great artists tonight, very great musicians, so we will all enjoy it. Jeg håper at konserten blir så bra at den bidrar til å få ut budskapet om den viktige jobben OPCW gjør. Hva forventningene dine til konserten? De ganske store. Mary J. Blige min, en av mine favoritter, så det skal bli veldig gøy.